slapp du inn her? Er du blitt enig, eller? Jon? Takk for lånet av senga di, ja. Jeg har ikke sovet så godt på lenge. Det har du hørt fra henne, eller? Har du ligget i senga mi? Sa det var greit, da. Ja, hvor lå jeg henne, da? Jeg lå her, ikke sant? Ja, etterpå. Etterpå? Etterpå, hva da, du?